Programvaren Padlet har vært min favorittprogramvare gjennom mange år. Og grunnen til det at den så enkel å bruke, jeg kaller den ofte digital papir. En av utfordringene de siste årene har at det har kommet inn så mye funksjonalitet, så det har kommet inn flere aspekter knyttet til personvern. Så denne tjenesten skal du ikke bruke med elevene dine uten å ha veldig stort oversyn over hva de driver med, eller at dere har en databehandleravtale ved din skole på denne tjenesten. Det nemlig mulig å legge fra seg bilder og andre personinformasjoner i en Padlet som igjen tilgjengelig ute på internett. Vi velger likevel å ikke droppe tjenesten fordi at den rett og slett så enkel i bruk i en brainstorm-setting. Men som student hos meg på Høgskolen i Østfold så det viktig at du bruker Høgskolen i Østfold-kontoen din så vi også har vårt personvern i forhold til deg på stell. Ok, la oss se hvordan vi bruker og oppretter en Padlet. Vi går på padlet.com og her går vi bort til venstre og så trykker vi på login. Som student på Høgskolen i Østfold velger jeg nå å trykke på login med Google. Og så velger jeg å skrive inn e-postadressen min på Høgskolen i Østfold og klikker på neste. Jeg blir da tatt videre til feideinnloggingen på Høgskolen i Østfold der jeg skriver inn mitt brukernavn denne gangen og mitt feide, altså standard Høgskolen i Østfold passord og trykker på login. Og da jeg logget inn i Padlet med min Høgskolen i Østfold bruker. Det kan hende at du må prøve innloggingsprosessen en gang til for å komme inn. Det måtte jeg i dette tilfellet. Så det sånn at det sterkt begrenset antall Padlet du kan lage i denne gratisversjonen som du har koblet til nå. Men du skal i hvert fall kunne opprette to notatblokker i gratisversjonen. Jeg nå inne, og jeg går på opprett en Padlet oppe til høyre. Nå får jeg opp mange spennende muligheter for hvordan man skal samarbeide, og her finnes det masse gode samarbeidsverktøy som jeg ikke skal gå gjennom i denne sekvensen. Som du ser her, så finnes det mange måter å innhente tilbakemeldinger fra studentene på ulike måter. Jeg skal i dette tilfellet vise det enkleste av det enkleste, nemlig det med å opprette en vegg der vi kan skrive sammen. Jeg trykker på vegg. Min Padlet spør om han får gi meg varsler, og det sier jeg blokkert til. Det kan godt hende at det ikke kommer opp hos deg. Så det mulig her å gjøre en del forandringer, og da må vi titte litt borte til høyre. For eksempel så synes kanskje ikke jeg nødvendigvis at denne bakgrunnen brun var så fin. Så hvis jeg trykker her på bakgrunn, så får jeg masse forskjellige versjoner her. Jeg vil for eksempel ha en hvit bakgrunn på min Padlet. Og så trykker jeg på pil her for å gå tilbake igjen. Men jeg har også muligheten å sette inn bilder. Jeg har muligheten til å lage mønstertekstur. Og jeg har mulighet til å lage graderinger av farger. Tenk lesbarhet og universell utforming når du velger denne bakgrunnsfarven. Derfor jeg så kjedelig at jeg velger hvit i mitt tilfelle. Og så velger jeg en titel på min Padlet, og jeg kaller den for IKT-MOOC. Jeg har muligheten til å skrive inn en beskrivelse, sånn som jeg har skrevet inn studentoppgave her. Og jeg har også mulighet til å velge et ikon. Det kanskje viktig i forhold til hvis du skal ha mange Padletter. Den kommer da opp i venstre hjørne av det du velger. Jeg trykker pil tilbake igjen. Når jeg skal dele adressen til denne Padleten med andre, så kommer det opp et forslag her borte på hva det skal være for noe. Her kan jeg prøve å skrive inn noe eget hvis noen andre ikke har brukt det tidligere. Jeg prøver IKT-MOOC der også, og så trykker jeg Enter. Eller jeg burde faktisk bare klikke ved siden av. Så vil jeg gå ned og henvise til en del valg som ligger litt lengre ned på denne siden. Vi har et valg som heter vis forfatterens navn over hvert innlegg i forhold til at du kanskje ikke har en databehandleravtale med denne leverandøren Padlet, så kan med fordelen kanskje være av.
Hvis du trenger å vite hvem som har lagt inn innlegget, så skal den selvfølgelig være på. Så det jo lurt å ha på kommentarer. Så har vi et valg som heter reaksjoner. Hvis vi går inn og titter på den, så har vi muligheten til å for eksempel trykke på at vi kan stemme, at vi kan like, at vi kan gi stjerner. Jeg synes for eksempel denne her med å gi stemmer, hvis vi brainstormer på noe og la studentene stemme over hvilket forslag de synes best for eksempel, så det en mulighet, og til og med karakterer. Men det skal vi være veldig forsiktige med, så lenge dette en åpen webside. Nederst her så har vi en mulighet til at innleggene skal godkjennes av deg som moderator før de kommer synlig på skjermen. I tilfelle klikker du her. Det jo en bra sikkerhetsforanstaltning at noe som ikke skal ut dit kommer ut dit, men på den andre side så tar du plutselig mye mer tid for deg som lærer. Den siste at den skal kunne filtrere banneord. Det kanskje alltid lurt, men jeg litt usikker på hvor godt dette fungerer på norsk. Da har jeg gjort en god del forskjellige valg, og jeg går nå på neste. Og så forteller han meg at jeg klar, og da trykker jeg her, begynner å legge ut ting. Og da trykker jeg på denne, og da jeg i gang. Det jeg trenger å gjøre nå, det å gi denne adressen som står på toppen her, kopiere den og distribuere den til mitt publikum, og de kan begynne å dele og samarbeide i denne paddheten.